Vi får litt juling ut her, gutta. Det artig likevel. Ja! Det gøy. Vi har litt innkjøringsproblemer. Vi må være kjappere til å få riktig personell på banen. Pass på at vi hører godt etter. Jeg hadde ett play til å faktisk fikk det ville og få spille i gang veldig tidlig. Nå har folk litt klar. Våre spillere klar, så skulle det være klar. Da er en Alabama liksom, hvor de går med på møten. Nettopp. Vi klarer ikke helt å kjøre tempoet vi ønsker innom, men det er en øvelsessak. Første kampen. Det er altså litt fordi at det er kampen. Ja, det er bedre enn neste omgang. Men stillingen akkurat nå er 31-6. Saken er den at vi er i vår første kamp. Jeg tror at realistisk sett så skal det gå litt hardt å ta igjen der. We just don't give a fuck. Vi skal ut her, skal vi ha det gøy. Vi skal gjennomføre spillene våre. Det er riktig.